Da er klokken to her, og vi sier hjertelig velkommen til en ny månedsgjennomgang på aksjer og renter fra oss i Alfred Berg. Mitt navn det er Tommy Hulsund, og jeg holder i dagens sending. Vi sender som vanlig live fra Alfred Berg Studio i dag onsdag 9. august 2023. Dere skal straks få høre mer fra våre forvaltere her. Morten Steinsland på renter og Christian Tunnel på nordiske aksjer. Yes, da får vi starte med å si god sommer til alle som har logget seg på sendingen i dag. Jeg håper alle har hatt en god og ikke minst lang etterlengtet ferie der hjemme. Vi har også i dag fått ganske mange påmeldinger til dagens webcast. Vi får naturligvis si takk for det. Det er jo også hyggelig at såpass mange da vil starte andre halvår, får vi si, med en update fra våre forvaltere her i Alfred Berg. Som dere ser så har jeg også vært så heldig å få besøk av en litt mer solbrun Morten Steinsland i studio i dag. Morten Steinsland er, for dere som ikke kjenner han så godt, så leder han renteforvaltningen i Alfred Berg. Og jeg tenker jo også at vi får starte med å spørre Morten, hvordan har du hatt det på sommerferie den siste måneden? Riktig så fint faktisk. Ikke sånn voldsomt mange spennende reiseturer, men tre uker på hytten på Østfoldkysten har vært riktig så fint det. Hadde du noe bra vær? Vær er en sånn relativ sak, og det hjelper veldig å være bergenser på Østlandet. Så det som østlendingen sier er en elendig sommer, for en bergenser så er det en ganske fin sommer. De siste dagene har du egentlig bare kost deg du nå? De siste dagene, la oss si det sånn, jeg har vært med på mer regn i Bergen enn det vi har fått i Oslo, men effekten av regnet er litt annerledes her. Det er godt å høre. Du følger jo godt med finansmarkedene selv om du er på ferie, det ligger jo i en forvalters natur, nær sagt. Men er du overrasket over hvor på en måte sterkt markedet og hvor godt det har gått med i hvert fall mange av våre rentefond gjennom sommeren? Jeg vil ikke si at jeg akkurat er overrasket over det, fordi at det er ikke unaturlig at sommeren er faktisk en god periode. Men det er klart at med tanke på alt det man ser rundt den og den usikkerheten som er der, så er det klart at man lurer jo litt når du ser at markedet er positivt dag etter dag etter dag. Jeg tenkte å vise noen bilder her også, så at hvis vi får opp det på skjermen, hvis vi går til en AUM-graf som viser forvaltningskapitalen her i Alfred Berg, så ser vi jo at den har gått fra 20 til nå 123,7 milliarder, så en pen vekst i AUM. Men det som egentlig ville vise litt her i dag er jo at vi også har sett da i første halvår, den mørkeblå stolpen til høyre på sliden, at AUM-en har økt med ca. 10 milliarder så langt i år. Og dette skyldes jo naturligvis at finansmarkedene har vært relativt bra, men vi har også sett inflow i våre fond her i Alfred Berg på ca. 9 milliarder kroner. Også tatt med et par eksempler på dette da, fordi Morten, som du også vet, mye av disse pengene har jo kommet inn i våre rentefond. I tillegg til at vi også har fått en del aksjepenger. Men tatt med et eksempel her på lavrisiko rentefond, vårt nordiske pengemarkedsfond, eller Alfred Berg, Nordisk Likviditet Plus, så har vi sett en jevn økning i AUM her, men spesielt da i første halvår så ser vi jo at det har kommet veldig mye penger inn i dette fondet. Går vi i andre delen av skalaen til høyrentemarkedet, så ser vi også her en relativt jevn AUM-utvikling med et fond som var på ca. 1 milliard rundt covid-krisen. Første halvdel i 2023 så har vi sett veldig mye penger komme inn i fondet, hvor fondet nå har en AUM på tett på 6,4 milliarder. Og vi har også sett mye penger, spesielt blant en del av våre distribusjonspartnere, at det har kommet masse penger her også gjennom sommeren. Og det er jo litt uvanlig i seg selv.
Så det jeg tenker å bare spørre deg om nå da, før du starter, Morten, jo hva tror du på en måte årsaken til at det nærmest har eksplodert med penger inn i rentefondene våre sånn i første halvdel av dette året, i en helt annen grad enn vi kanskje har sett tidligere? Er det kun på grunn av gilden, eller kan det være andre ting her? Jeg tror nok det er litt flere ting. Altså dels er det jo for noen en fantastisk historikk avkastningsmessig. Når du ser for eksempel på høyrente, har jo levert enormt over mange, mange år. Og så tror jeg kanskje også det som er viktig er at der er jo sånn, når du ser på verden nå, så er det jo fullt av usikkerhet der ute. Og det at du nå kan gjemme deg i et fond som gir deg 5-6% nesten uten å ta risiko, jeg tror for mange er det et godt sted å være i en ellers usikker verden. Bra, vi skal ikke dvele mer med det da, men da tror jeg vi skal la Morten få gå gjennom sine slides, gå gjennom litt av hva som har skjedd i rentemarkedet i sommer, men også se litt på hva vi tenker fremover, og ikke minst hva er det vi gjør i rentefondene våre. Så med det, Morten, så sier jeg scenen er din. Takk, takk. Ok, la oss begynne med å se litt på hva er det som har skjedd da siste måned. Bare for å ta en liten recap på det før vi begynner å kikke litt inn i glasskulen. Det bildet vi har her, renta. Og du ser her, sant, dette er... Nei, her har vi kreditspreader har vi her. Sant? Vi har hatt et sterkt marked bak oss i juli. Særlig, ser på europeiske kreditspreader her, en markert inngang. Norge og et positivt marked så de siste ukene. Kan du si at er dette et uttrykk for at det er veldig sterke markeder? Ja, kanskje ikke. Det som først og fremst kjennetegner dette markedet er at det er lite likviditet, ingen nye emisjoner. Det er rett og slett litt vanskelig å lese markedet. Men realiteten er at kredittmarkedene har vært sterke, men vi vil fortsatt vente og se til at emisjonsmarkedet kommer i gang, før vi egentlig er villige til å si at dette er et nytt bullmarked. Men det ligner jo litt på aksjemarkedet, sant? Og sterke markeder tross alt. Ser vi på renta, så er jo det kanskje den største overraskelsen i 2022. Og så du ser, jeg legger en liten figur her ute til siden, sant? Så vi husker 2022 var liksom annus horribilis i rentemarkedet. Renta kraftig opp, kraftig negativ avkastning. Og så viser jeg sånn, ja, men hva har skjedd i Norge da? Sånn. Du ser at renter i 2023 er faktisk like mye opp som de var i det triste året 2022. Så en 5-års swap-rente er faktisk opp 1,3 prosentpoeng i dette året. Og vi ser også siste utviklingen her, sånn. Det er videre opp her. Og det som kanskje trigget spesielt den siste renteoppgangen, er det sjokkerende høye inflasjonstallet vi fikk i juni, der du så kjerneinflasjon på 7% i Norge. Som gjorde at vi har fått en særnorsk renteoppgang. Og denne særnorske renteoppgangen, egentlig dveler litt ved den. Det som jeg har på denne her er rentedifferansen mellom Norge og Europa i et 2-års renteswap, der du ser at dette var stort tema i begynnelsen av året. Norske renter var blitt for lav. Men se hva som har skjedd nå siden. Så har vi gått fra minus rentedifferanse mot euro til en betydelig rentedifferanse. En rentedifferanse nå som er ganske normal når du ser det litt over tid. Det som jeg har lagt på her er egentlig kronekursen, euro-norske, der du ser at med en relativt sett høyere renter, altså har kronen styrket seg. I mitt hode så er det ingen tvil om at rentedifferansen er en vesentlig forklaring til den sterkere kronen vi nå ser. Men dette er kanskje det mest oppsiktsvekkende vi har sett den siste tiden. En voldsom reprising av norske renter. Jeg skal komme litt tilbake til det. Ok, så hva er det som er de store temaene her nå? Da, sant? Det ene som vi har sett har egentlig utspilt seg litt gjennom sommeren, er dette troen på at vi nå lander i en soft landing, kontra det vi kanskje har trodd på de siste halvåret året, dette blir en resesjon. Så det er liksom et av temaene, skal vi komme litt tilbake til. Inflasjonen, den var et sjokkerende høyt tall i Norge i, i,
juli. Samtidig så har vi fått bedre tall i USA, fortsatt høye tall andre steder. Men hvor stikkig er denne inflasjonen egentlig? Det er litt av det som er viktig å få et grep på. Og så er sentralbankene, er vi ferdig, er vi ikke ferdig? Er vi ferdig noen steder, mens andre har litt mer å gjøre? Så kommer vi litt tilbake til det. Ok, så la oss se litt på dette med type soft landing. Og det er ingen tvil om at tallene som vi har fått gjennom sommeren peker litt i retning av at sannsynligheten for en myk landing, den er økende. Sant? Og det ser vi her på type disse services PMI-sene som vi ofte har med. De ligger godt på oversiden av 50-streken, det vil si at det er vekst i tjenesteytende næringer, strengt tatt alle steder. Og så har jeg tatt med noen consumer confidence-tall som er kommet i det siste, og du ser at ja, grafene peker rett og slett oppover. Så du har rett og slett ikke fått utspilt det som vi kanskje har trodd, kanskje til og med kommer på et eller annet tidspunkt, det at i tøffe tider med høyere renter, med høy inflasjon, så kommer konsumentene til å trekke tilbake sitt konsum kraftig, og du får en resesjon. Det har vi ikke sett. Så lenge konsumentene holder stand, ja, så fortsetter rett og slett økonomien å vokse. Og det, sant, du kan ikke se bort fra de tallene, de peker i den retningen. Sannsynligheten for at vi lander mykt øker. Sannsynligheten for en hard landing i form av en dyp resesjon, ja, de er litt minkende. Når det er sagt, sant, så mener jo vi at det er alt for tidlig å avblåse type sannsynligheten for en tøffere landing. Jeg tar med noen bilder som liksom viser hva er det som er situasjonen her. Sant? Her viser, la oss si, innstramningen av kreditstandard i amerikanske banker. Sant? Så har du noen skraverte søyler der som viser tidligere resesjoner. Vi ser det at når man strammer såpass mye til på kreditgivningen, ja, så ser du at sannsynligheten for at det kan gå inn i en resesjon, ja, den er ganske høy. Sånt. Og dette er noe som vil spilles utover tid. Kanskje det ikke treffer oss i 2023 i det hele tatt. Kanskje dette er 24-25 tema. Men poenget mitt her er at risikoen er ikke borte, selv om man er redusert. Og det samme ser du litt i Europa og USA, etterspørsel etter lån. Det er klart det skjer noe i bedriftsverden som ikke peker nødvendigvis i positiv retning. Men so far so good, soft landing ser ut som et mer sannsynlig utfall. Og så har vi dette med inflasjon. Sant? Litt annen måte å tegne bilder på, der du har litt forskjellige områder i verden. Men det du ser, sant? Headline inflation, og så har du stiplet det, er kjerneinflasjon. Og du ser at headline inflation kommer ned nå alle steder. Sant? Så har egentlig inflasjonstoppen ligget bak oss. Men det vi ser at sentralbanken er mest opptatt av er jo kjerneinflasjon, sant? Underliggende inflasjonstakten. Sant? Der er det egentlig bare i USA du har sett de positive tegnene. Alle andre steder så peker det fortsatt oppover. Her er Europa, her er Japan. Så Kina er et litt sånn special case. Der fikk vi jo egentlig veldig lave inflasjonstall i dag, negative inflasjonstall. Så i den grad man er redd for å importere inflasjon fra Kina, så ser det ut som det blir et litt annet type tema. Men uansett, det du så her var at USA var først inn i inflasjonsspøkelse. Og de kommer kanskje først ut av inflasjonsfellen òg. Så det som skjer i USA, tror vi òg etter hvert vil spille seg ut i andre markeder. Og jeg har tatt et bilde til på amerikansk inflasjon for liksom å få liksom pekt på hva er det som er kjernen i problemet. Og det gjelder i USA, og det gjelder alle andre steder. Her har du denne core PCE. Dette her liksom er Fed sitt favorittmål for inflasjon. Det er dette de strengt tatt styrer etter. Som ligger på vel 4%. Der du ser at varer er faktisk nede på under inflasjonsmålet. Under 2%. Mens det som holder inflasjonen oppe er særlig housing. Sant? Husleier og den komponenten i inflasjon er fortsatt sky high. Og så har du services-komponenten som fortsatt er høy. Men den peker i riktig retning, men det har ikke gått så fort som for varesiden. Så du ser sentralmarkedet nå, så er man særlig opptatt av denne services-siden av økonomien. Og da har du også fokuset fra inn i arbeidsmarkedet, sant? Der du vet at
lønninger en vesentlig kostnadsfaktor inn i servicesdelen. Mye større enn kanskje på varer, der det mer råvarer og transport og andre ting som påvirker det. Så derfor så har du sett at hypotesen som vi har i seg levd etter og trodd på, og som lærebøkene egentlig forfekter, er at vel, skal du ha kontroll på lønningene, så må arbeidsmarkedet bli litt slakkere, og skal du få slakkere arbeidsmarked, da trenger du en resesjon, og sånn kan du få ned inflasjon. Og så ser vi at okay, det er jo ikke helt det som skjer, for du ser fortsatt så er arbeidsmarkedet veldig stramt mange steder. Men, og det er særlig stramt i USA. Arbeidsledighetsrate på 3,5%. Ingenting som tyder på at det er en kollaps i arbeidsmarkedet der. Men likevel så ser vi at lønningene er på vei ned. Inflasjonen kommer faktisk ned selv om arbeidsmarkedet er stramt. Og i så fall så kan du si at diskutere litt av oppskriften til sentralbanken her. Er det da grunnlag for å stramme så enormt mye mer til? Hvis det er sånn at inflasjonen faktisk kommer ned uten at arbeidsmarkedet må bli veldig mye slaktere. Men ok, tilbake igjen litt til denne service-biten. Når jeg tar med disse bildene her, så er det egentlig for å si litt at vi tror at det verste på inflasjonssiden ligger bak oss. Fremover så kommer vi til å se vesentlig lavere inflasjonstall. Og jeg viser USA her, sant? Det er noen drivere, sånn type ledende indikatorer. Her ser du denne her supply chain stressindikatoren, sant? Var en viktig del av faktorene. Liksom etter pandemien, sant? Så var det, la oss si, stort stress i leveransekjedene. Det stress er borte nå. Det var en viktig bidragsside til at inflasjonen steg kraftig. Det kommer til å være en bidragsside til at inflasjonen kommer ned. Og her ser du jo mye av vareinflasjonen, men her er mer trykk nedover fortsatt der. Og så har du det direkte på services-siden, sant? Der du har en ledende indikator i denne ISM, prices paid på services, der du også ser kraftig fall, mye kraftigere enn det du har fått i headline. Sant? Så vi tror jo det at det beste ligger foran oss. Inflasjon kommer ned. Så jeg kan bare si med en gang at ja, inflasjon kommer ned, men dette sier ikke nødvendigvis at vi kommer tilbake igjen til 2% raskt. Så det blir jo det neste spørsmålet som vi fortsatt skal streve med i noen måneder til. Hvor raskt vender vi tilbake til det inflasjonsmålet som sentralbankene har? Dette var USA. Kan vise litt på Norge. Jeg hopper over den. For jeg tror det verste ligger bak oss i Norge også. Og egentlig litt dum timing for møtet, for hadde det vært i morgen så hadde vi fått et nytt inflasjonstall. Og det inflasjonstallet er faktisk enormt viktig. Og det er fordi at vi har med oss det junitallet som var en kjerneinflasjon på 7%, som var mye høyere enn både det Norges Bank la til grunn og det analytikerne trodde på. Vi trenger strengt tatt å se et lavere tall, men det tror vi også at vi vil gjøre. Sant? Det var noen baseeffekter, eller det er noen baseeffekter fra juli i fjor som vil alene bringe det tallet ned. Men det som jeg viser her er at det er noen andre faktorer som vil virke positivt på norsk inflasjon fremover. Helt uavhengig av arbeidsmarkedet og den slags. Dette er en indeks for globale matvarepriser, som du ser en relativt tett korrelasjon med matvarekomponenten i norsk CPI. Så at vi vet at matvarer i Norge er opp en 12-13%. De bør komme ned igjen. Dette er valutakursen og effekten på importerte varer. Så det faktum at valutakursen nå styrker seg, og i hvert fall ikke svekker seg videre, ja, det bør bringe inflasjonen ned igjen. Vi har bedre tider foran oss, og vil ta litt av det verste trykket fra sentralbanken. Så har jeg denne, sant? Jeg har vist den noen ganger, sant? Fordi at denne oppsummerer jo veldig mye av det vi ser i type renteforventninger her nå. Sånn, dette er forventede sentralbankrenter de neste 5 årene i henholdsvis Sverige, Europa, Norge, USA. Og vi ser USA kommer her oppe fra 5,5%. Markedet forventer at renter kommer ned ganske raskt. Allerede, la oss si, mot annet halvår ish i 2024 så begynner Fed å kutte renten. Og som du ser her, sant, allerede i slutten av neste år så går bryter den amerikanske kurven gjennom den norske kurven. Så i dag er det langt fra Norge til USA, men allerede om et år, eller godt og vel et år,
så faktisk norske renter høyere enn amerikanske renter. Og vi ser da over tid, hvor det Norge ligger? Ja, med god margin til andre markeder. Dette er egentlig veldig bra nyheter for den norske kronen, for vi reetablerer en betydelig positiv rentedifferanse mot resten av Europa. Og så vet du at sant, hvis vi begynte med å snakke litt soft eller litt hard landing, og vi skjønner jo det at litt avhengig av hva som utspiller seg, så vil dette påvirke disse kurvene. Så det som du kan si her er, hva er det som er priset inn i dette? Så vil jeg si at dette er en form for type soft landing. Man snakker om higher for longer. Og det, er det, dette i motstrid til det? I mitt hode så er det ikke det. Fordi at når du ser hvor er det vi lander da? Sant? Ja, vi lander faktisk på norske renter på 3,5%. Ikke på noe tidspunkt de neste 5 årene tror markedet at Norges Bank har kuttet renten til under 3,5%. Og den gode nyheten det er for de som har boliglån er at ikke på noe tidspunkt de neste 5 årene kommer boliglånsrenten til å falle under 5%. Det er det som ligger i markedet. Det kan man godt reflektere litt over. Fordi at jeg tror jo da at du kan godt få en bråstopp i økonomien fremover. Sant? Vi venter jo fortsatt på at privat konsum, vi venter på at boligmarkedet, alt det skal falle litt fremover. Økonomien stopper litt opp, og det kanskje tvinger sentralbanken til å kutte rentene på et eller annet tidspunkt mer enn dette. 3,5% sentralbankrente i Norge, det er en høy sentralbankrente. Tror du på det, ja, så skal du ha lang durasjon for å ta den. Ikke tro på det, hvis du tror at renta skal enda litt høyere, så kan du vente. Men hvis du tror at på et eller annet tidspunkt så kommer disse rentene mer ned, ja, så skal man kjøpe lengre durasjon. Så hvor er vi da? Sant? Hvis du oppsummerer det faktum at du har relativt høye kredittpåslag, du har en høy rente og en rente som holder seg høy over tid, så altså kommer du altså inn med en forventet da, rente i fondene våre, der du ser liksom likviditetsfondene våre som ligger, sant? Det ligger veldig høyt, høyt oppe på 5-tallet. Nesten 6% i nordiske IG-fond. Dette er lavrisikofond der du får nær 6% forventet rente til 8-9% i type den mellomklassen, subordinert fondet vårt og inkomfondet, til 10% i haier. Og det, sant, tilbake litt til det du begynte med, Tommy, spørsmålet. Sant? Ja, det er veldig lett å skjønne at folk synes dette er attraktivt i usikre tider, så kan du altså hanke inn kanskje 6% uten å ta noe særlig risiko. Du skal være positiv på mange ting hvis du tror at du får en tilstrekkelig kompetanse eller tilstrekkelig med ekstra avkastning i andre ting. Ok, så litt avslutter vi litt med hvordan har det gått. Vi begynte med at juli har faktisk vært en bra måned, men det har vært en litt blandet måned. Sant? Fordi at hadde du lang durasjon, og vi så renta var opp, 10 års swap-renta var opp ca. 40 punkter, så ser du at okay, hadde du lang durasjon, det var ikke noe strålende måned igjen. Vi har hatt flere måneder på rad nå med litt trist utvikling, ned 0,5%. Mens alle andre fond her, sant? Nordic Investment Grade, egentlig en veldig god måned, 0,7% opp. Opp 3,6% hittil i år. Du ser du er i godt rute til å klare den yielden som du har i fondet. Disse mellomfondene, 3-årig durasjon, ja, det går bedre i Norden enn i Norge. Det har selvfølgelig med at norske renter stiger så mye mer enn europeiske renter. Og her har vi litt større innslag av ikke-norsk rentekurve i de nordiske fondene enn det vi har i norske. Så du ser det en ganske stor forskjell mellom norsk og nordisk hittil i år. Det skyldes ene og alene det at norske renter har steget mye mer enn andre renter. Men igjen, sånn give or take, en bra måned, og særlig hvis du har hatt lav durasjon. Og hvis du har hatt veldig lav durasjon og lav risiko, ja, det er faktisk nesten like bra. Det er egentlig en formidabel avkastning med godt og vel 3% i nordisk likviditet pluss. At hvis du bare regner 3,2% og deler på 7 og ganger med 12, altså, så når du faktisk 6%
skal ikke spå det, men du ser at kurven er bratt. Det er gleden av at renter er kommet opp nå, så får du veldig mye hver eneste dag. Så vet jeg jo mange som er opptatt og glad i high yield. Jeg skal ikke si så enormt mye om det akkurat i dag, men som du ser her, altså det er jo et tog som turer på videre. Opp, vi nærmer oss jo 10% på året, 9,5% cirka hittil i år. Det var en veldig god måned med 1,4% opp. De andre kommer jo litt etter, men det var gode måneder både for dette subordinert fondet vårt, for inkomfondet vårt. De er godt basert på året. Income 4,4% hittil i år. De som husker starten på income, så var liksom det designet for å levere 4% i året. Nå har de gjort det på litt over et halvår, så det går veldig bra der også. Nå ser jeg Christian står her og tripper, så jeg skal ta og avslutte raskt. 2023, altså det har vært et helt ok år, med mindre du har hatt lang durasjon. Da har renteoppgangen spist opp mye av avkastningen. Men so far, so good. Vi ser at det er en økt sannsynlighet for en myk landing. Tallene peker i den retningen. Vi skal ikke liksom underslå det faktum, men det er for tidlig å avblåse faren for noe som blir verre. Der er noen signaler som går i den retningen. Vi tror at inflasjonen har nådd toppen. Det verste ligger bak oss. Men igjen, vi skal sikkert diskutere mange ganger om og når vi når 2%-målet. Skjer det i 25 eller 26 eller hva det, når det skjer, det er fortsatt out there in the blue. Rentetoppen er nær nådd. Når jeg sier det, så er det rett og slett fordi at i USA så er det ikke noe forventning at det er mer renteøkning fra Fed. I ECB så er det kanskje 50% sannsynlighet nå for én renteøkning til. Eneste outlieren der er Norge, der markedet tror at det er 3 renteøkninger foran oss, og at rentetoppen ikke nås før vi har kommet til 4,50. Vi tviler på at Norges Bank skal gå så aggressivt til verks. Vi tror Norges Bank stopper litt før det. Norges Bank selv har sagt 4,25 som en rentetopp. Det virker kanskje mer passende nå. Men igjen, det kan hende sier noe annet allerede i morgen hvis vi får et inflasjonstall som overrasker kraftig. Så hvordan starter vi høsten? Ja, vi har gått lang durasjon. Vi tror renter skal heller ned enn opp. Og vi flytter mye av durasjonen nå inn i Norge på at rentedifferansen er reetablert. Så er vi fortsatt litt forsiktig i kreditt, ikke fordi at vi ser så mye mørke skyer, men vi gjerne ser at likviditeten tar seg opp før vi kan ane en retning. Og det å foredle porteføljen og sørge for at vi er trygge på de kredittene vi eier, det er fortsatt det viktigste. Da tror jeg stopper med det. Bra, da tenker jeg vi rekker noen spørsmål til Morten helt på tampen her, hvis dere er raske. Vi har fått inn ett, du har jo delvis, eller egentlig svart på allerede, men jeg tar det med allikevel ettersom kundene spør Morten. Enkel eller dobbel oppgang fra Norges Bank? Jeg vil jo si noe mer om det. Nei, altså, det vi har sett gjennom sommeren er at det er utenlandske aktører som stort sett har kjørt norske renter opp. De har lagt der vært betalere i rentesoppene. Og case der ute er at Norges Bank skal bli tvunget til å gjøre noen 50 punkter til nå i neste uke. Det er det strengt at ingen analytikere som tror på. Jeg tror heller ikke på det. Det er ikke nødvendig, og det er å utsette norsk økonomi for en helt unødvendig risiko. Det som kan bringe det tilbake på banen er hvis du får et skyhøyt inflasjonstall i morgen, et tall som ikke som jeg sier, jeg tror det kommer ned igjen, men som faktisk peker i motsatt retning. Da kan det hende at man må gripe til det hamstrået. Litt panikkaktig vil det være, men da kan det ikke utelukkes. Men jeg tror ikke på det. Jeg tror på 25 punkter i neste uke på Norges Bank. Bra, da tror jeg vi lar stafettpinnen gå videre og sier tusen takk for at du kom i studio i dag, Morten. Vi skal bevege oss fra renter, kreditt og makro til over til nordiske aksjer.
Som vi skrev i invitasjonen, så har juli vært et sannhetens øyeblikk for nordiske selskaper, og rapporteringssesongen har jo da vist store forskjeller mellom selskapene. Ved månedens utgang har vel cirka nå 2/3 av selskapene rapportert, og resultatene er i sum lavere enn forventet. Og da skrev jeg, Christian, om det er grunn til å frykte for den nordiske økonomien, men vi er spent nå på å høre hva rører seg i det nordiske aksjemarkedet, og ikke minst, hva ser du i resultatene? Vær så god. Takk skal du ha, og bare for å begynne med spørsmålet ditt først, så er svaret at jeg er også veldig spent. Det er jeg stort sett alltid. Og det har vært, hvis vi ser på prognosene de siste 12 månedene, så har jo utfallsrommet vært veldig stort mellom de mest optimistiske og de mest pessimistiske. Og vi er nå et sted mellom de to, altså vi er litt mer som ligner normalen, og det er kanskje det man kunne ha ventet. Det er sjelden at ekstremutfallene faktisk blir realisert. Vi begynner med en liten overblikk på hvor står vi når det gjelder prising. Prising er alltid en viktig parameter når man skal vurdere en investering på børsen, og sannsynligvis så vel også på alle mulige andre ting. Og svaret er i korte trekk at børsen er ikke så helt galt priset. Og det gjelder, vi ser Norden helt nederst. Det er et område som skiller seg klart ut i høy retning. Det er USA først og fremst. Med Nasdaq på topp, det er priset veldig mye over det aller meste annet. Mens derimot både Øst-Asia, verden generelt, Europa og også da Norden som er nederst, er priset på at skiller mer moderate nivåer. Så totalen er at børsene er modig sånn middels priset, med Nord-Amerika som et unntak, og det er det vi har å forholde oss til. Blant det som har skjedd nå de siste 12 månedene, for å bygge litt videre på hva Morten har vært igjennom, så er det jo det at vi har en renteoppgang av historiske proporsjoner å forholde oss til, og det betyr også selvfølgelig ikke bare en del for renteinvestorer, det betyr også mye for aksjeinvestorer. Og det betyr mye for aksjeinvestorer av flere grunner, og en av de grunnene det er at konkurransen om penger blir hardere enn om renten skulle være ned mot 0%, hvor den tross alt har ligget nå i lang tid. Og etter den renteoppgangen som har vært i Norden de siste 12 månedene, så er det nå blitt bedre avkastning på å gå i risikofri lange renter enn det er blitt direkteavkastning på børsen. I mange år så har rentene vært såpass lave at direkteavkastning på børsen, bare målt i løpende utbytter, har vært klart høyere enn risikofri rente i Norden. Det er ikke lenger tilfelle. Man får altså en bedre avkastning, direkteavkastning, på å gå i risikofri rente enn det man får i løpende utbetaling. Nå er ikke det en grunn i seg selv til å ikke gå på børsen, fordi at det man får på børsen som man må ta med seg, det er at man får veksten fremover også. Så direkteavkastning er bare en liten del av den avkastningen man kan regne med langsiktig, men altså den ene komponenten er ikke så attraktiv mot risikofri alternativer som den har vært i flere år. Og totalen når det gjelder den risikopremien man får ved å investere i det nordiske markedet, og vår måte å beregne dette her på, det er altså kombinasjonen av selskapenes inntjening, selskapenes prising og den risikofrie renten som er alternativet. Det er den oransje kurven som viser den risikopremien man får til enhver tid. Den har svingt mye fra før finanskrisen og frem til i dag. Nå befinner vi oss her borte, og det er sammenlignet mot hva selskapene har levert fra continuing operations, som det heter, altså fra de deler av virksomheten deres som de skal fortsette med. Og vi er ikke helt der vi har vært nå de siste årene, det er litt lavere risikopremie, men vi er bedre enn det vi var for eksempel i 2010-2011. Så kan man mene hva man vil om akkurat det. Så ja, det er blitt en hardere konkurranse om pengene. Det reflekterer seg også i den avkastningen man både har fått og kanskje også kan forvente når det gjelder nordiske investeringer. Selskapets inntjening har vært sånn, jeg vil kalle det middels, og de siste årene har vært meget uvanlig når det gjelder hva analytikere har gjort mest i måten sine. Og normalsituasjonen når vi ser på analytikernes estimater for selskapsinntjening, det er at det alltid går ned i løpet av året. De starter alltid på en høy forventning, og så må de realitetsjustere og de nedjustere i løpet av året. De siste to årene så har situasjonen vært stikk motsatt. De har startet på ett nivå, så er det faktisk oppgradert i løpet av året. Det er veldig uvanlig. Situasjonen i år, det er at vi er tilbake til det som vi har sett tidligere, nemlig at vi starter litt høyere.
Og så har vi fått en nedgradering i løpet av året. Så langt i hvert fall etter til og med andre kvartal. Og det er altså en historisk normal situasjon, og det betyr ikke at selskapets inntjening har vært eller gått i kjelleren. Det betyr egentlig bare at den uventete gode responsen vi har hatt nå i to år, den er ikke lenger til stede. Og en ting som også har preget rapporteringssesongen i betydelig grad, det er at det har vært åpenbart stor fokus på ordreinngangen og hva selskapene har sagt om fremtidig situasjon. Og vi har mange eksempler på selskaper som har levert nesten overraskende gode tall, men som har kanskje vært litt forsiktige når det gjelder ordreinngangen eller utsikter for annet halvår. Og det har fått veldig store utslag på børsen. Dette gjelder mange selskaper, kanskje særlig i industri- og materialsektoren. Jeg har tatt med eksempel på dette her, og dette er Atlas Copco på charter de siste 12 månedene, og jeg skal ikke gå gjennom alle disse opp og ned her. Det er ett punkt jeg skal fokusere på, og det er det punktet dere ser her. Det er da selskapet kom med tall for annet kvartal nå bare for noen få uker siden. Og grunnen til at jeg synes at dette er viktig er at selskapet leverte gode tall. Atlas Copco slo forventningene. De hadde en klar oppgang i marginen, som er en veldig viktig parameter. Men de var litt grann i måteholdet når det gjaldt ordreinngang fremover, og da fikk de også en nedgang på 10 kroner i løpet av en dag, bare på tallet. Det tilsvarer altså sånn i området 7%. Det er veldig, veldig sjelden at du ser en aksje av størrelse som Atlas Copco falle den type ting, antall prosenter, på en dag. Så når det skjedde, til tross for at også selskapet leverte gode tall, så er det et klart signal om at det er stor nervøsitet, veldig stor usikkerhet om hva økonomien skal bringe videre. Så det har vært symptomatisk for rapportering for andre kvartal. Store utslag på tallene, selv om tallene langt på vei har vært gode. Og hvor står vi når det gjelder prising og estimatutvikling? Og vi har jo mange ganger presisert at både prisingen av selskapene i porteføljen og estimatutviklingene har vært veldig viktige parametre for oss. De er det, og de er det fremdeles. Det kommer det også til å være. På PE, altså forventet pris på forventet inntjening i selskapene, så er Nordic Gambac på samme nivå som indeksen for øvrig, siden i området PE 15. Det som skiller Nordic Gambac ut fra referanseindeksen, det er at mens det har vært en nedgang aggregert sett i estimatene for selskapene i referanseindeksen, så har det vært en klar oppgang i estimatene for selskapene i Nordic Gambac. Referanseindeksen, der er den forventet nedgang ned 3% nå de siste tre månedene. For Nordic Gambac, så er for selskapene der, så er forventet inntjening opp 8,5-9%. Det er selvfølgelig hyggelig, men det er veldig viktig for måten vi tenker på. Altså, vi ser det til selskapet som er i fremgang, og så lenge det tallet der er positivt, så viser det at de selskapene vi har i porteføljen, de er i fremgang. Og det er ikke bare en eller to eller tre aksjer som har bidratt til at vi ser en oppjustering av forventningene til selskapenes inntjening i porteføljen. Det er, her har vi forholdstallet mellom antall selskaper som har fått en nedgradering og oppgradering av estimatene sine de siste tre måneder. Og vi ser at på referanseindeksen så er det faktisk lite flertall av selskaper som har fått en nedgradering. Mens derimot på Nordic Gambac så er det bortimot 3/4 av selskapene har hatt en oppgradering av estimatene sine. Klar overvekt av selskaper som har fått en oppgradering. Så det er ikke bare altså, at summen er positiv, det er også fordelingen av oppgraderingene er helt klart til stede. Det er en god bredde i oppgraderingen. Det er veldig viktig for oss, og er en av de ting vi definitivt liker å se på. Så ja, går vi litt mer i detaljer også, og det er estimatendringer hvor det fordeler seg på sektorer. Og det har vært en, altså, på indeksen, altså som det er markert med oransje, så har det vært en nedgradering på estimatene, stort sett på de aller fleste sektorer. Man kan finne noen små unntak her, men altså, der hvor det er utslag, så har den vært på den negative siden. Det er et par av utslagene her man ikke skal legge alt for stor vekt på, også kommunikasjonstjenester hvor det har vært en degradering på nærmere 40%. Det er enkeltselskaper, et par enkeltselskaper som bidrar veldig stort til akkurat det. Så at, den legger vi ikke alt for mye vekt på. Det som er viktig for oss, det er at det er Nordic Gambac. Her kan man se hvordan estimatene har endret seg på de respektive sektorene. Og det hyggelige her er at på hver eneste sektor så har det faktisk vært en oppgradering av estimatene.
Så det er ikke bare at det flertall av selskapene har vært gjenstand for en oppgradering av estimater, det er også innenfor samtlige sektorer vi har investert i, hvor det aggregert sett har vært en oppjustering av forventningene. Og det er til en viss kontrast i forhold til hva som er tilfellet for indeksen. Så selskapene vi har investert i, de gjør det bra og klart bedre enn indeksen for øvrig, og det er akkurat det. Eller det er en av de tingene vi virkelig liker å se. Vi er posisjonert sånn, ikke så helt forskjellig fra der vi har vært de siste månedene. Vår største sektor det er industri, hvor vi er store i finans. Og vi har en svært liten eksponering mot forsyning. Vi har faktisk null eksponering mot forsyning, og vi har for tiden da null eksponering mot eiendom. Og det siste er vel kanskje ikke noe oppsiktsvekkende. Det er definitivt en sektor vi har advart mot i lang, lang tid av mange grunner. På den relative siden så er det fremdeles industri som er vår største sektor bøtt. Og det er ikke bare at det er vår største sektor absolutt sett, det er også vår største relative eksponering. Vi har en klar overvekt innenfor finans, og begrunnelsen er som vi også har vært gjennom ved tidligere anledninger. Altså, finanssektoren i Norden går veldig godt, og det er det banker jeg tenker på. Og det er sannsynligvis den eneste sektoren hvor definitivt de kommer til å tjene mer penger når rentene går opp. Vi har også en overvekt innenfor konsum, det er litt mer selskapsspesifikt, og det skyldes et par gode selskaper som vi er ganske tungt investert i. Så det er ikke nødvendigvis et utslag av et sektorsyn, det er mer en bottom-up som vi kaller det, at vi har noen selskaper som vi definitivt har tro på. Og de selskapene vi da har størst investert i, og vi kan jo ta... På absolutt basis så er Novo Nordisk den helt klart største investeringen. For de som følger med i nordiske markedet på daglig basis, så vil de være klare over at så sent som i går så hadde Novo Nordisk en veldig hyggelig nyhet som gjorde at aksjen steg 17%. På en relativ basis så er det en del banker som dominerer. Sydbank er vår største relative posisjon. Vi har Betsson, vi har Jyske Bank, vi har Danske Bank. Så danske banker er på mange måter noe av det vi har eksponert oss mest mot, og begrunnelsen er forholdsvis enkel. Altså først så ser det bra ut, altså vi ser jo på sentiment, vi ser på fundamentalen. Men den litt overordnede forklaringen det er at banker tjener mer når rentene går opp, og for danske banker så er den effekten ekstra sterk, for de kommer fra et regime med negative renter, og det er enda mer ekstremt enn hva man for eksempel opplever i Norge. Og det vi har gjort i løpet av sommeren, det er som vanlig, vi kjøper det som funker, og vi selger det som ikke funker. Og det som funker, det er fremdeles industri. Vi har begynt å kjøpe oss opp i energi, der har vi hatt en ganske lav vekting i flere måneder. Det har vi endret på i løpet av juli, hvor vi har begynt å vekte oss opp i energi. Og vi har fortsatt å vekte oss opp litt i konsum, og det er da altså selskapsspesifikt, og ikke noen sånn nødvendig sektorskyld. Og med disse ord så tror jeg bare vi runder av, og vi kan konstatere at annet kvartal har vært et absolutt et middels kvartal, og igjen for å komme litt tilbake til det Morten har sagt om, altså det har vært stort sprik i synet på økonomien, og det har vært veldig mange som har vært veldig negative til økonomien de siste 12 månedene. Og i hvert fall etter annet kvartal, rapporteringssesong, så kan vi konstatere at basert på hva selskapene leverer, så er det ikke resesjon i Norden. Det er selvfølgelig stort sprik i feltet, og det er ikke noe problem å finne selskaper som sliter, men totalen den er definitivt relativt bra. Vi har hatt en liten redusering av forventningene, ikke mer enn det som er en si, normal situasjon, og forventningene til de selskapene som er representert i Nordic Gambac er faktisk opp, og det er også et faktor vi liker å ta med oss. Og med disse ord så sier vi takk for oppmerksomheten, og kommer tilbake om ikke så alt for lenge. Takk for det, Christian. Vi tar med noen spørsmål her på tampen. Nå rekker vi faktisk en del spørsmål til Christian. Hvis noen har spørsmål om Nordic Gambac eller nordiske aksjer generelt. Vi kan jo begynne her, Christian, mens vi venter og ser om det kommer inn enda flere spørsmål. Det var en stor hendelse i Norden i fjor. Nei, i fjor, sier jeg, i går med Novo Nordisk. Også kjent som det største selskapet i Norden. I går så var det vel også Europas nest største, etter at det steg 18%. Det er jo en stor posisjon i fondet, men hvordan påvirker en sånn hendelse på en måte deg som forvalter, og hva,
Det faktisk vi måtte gjøre. Hva ser du etter? Nei, altså, vi har vært tungt vektet i Novo Nordisk i lang, lang tid. Og vi har en begrensning på maks 10% i hver aksje. Vi har ligget over 9% i Novo Nordisk i lang, lang tid. Så da den nyheten kom i går, og aksjen steg 17% i løpet av et par timer, så måtte vi faktisk selge litt av aksjen for ikke gå over den 10%-grensen vår. Og måten det påvirker oss på, først må vi da sitte og være på alerten i litt større grad enn vi hadde trodd vi måtte være. Altså, det kom som en overraskelse at en slik aksje skal stige 17% av aksjen av den typen. Og, men det er veldig lovende, og vi har så stor tro på selskapet, og når det kan komme så mye nye penger på banen på så kort tid, så er det tydelig at det sitter mye penger på sidelinjen som kan komme på, inn i aksjemarkedet, og det er ganske interessant å merke seg. Mm. Du nevner energi her, de fleste har vel sikkert fått med seg at oljeprisen litt i det stille også gjennom sommermånedene har steget betydelig. Er det på bakgrunnen av oppgangen i oljeprisen her at du har begynt å se mer til energi, eller ja. Kan du si litt mer om det? Ja, altså det første, det aller viktigste er det du nevner, nemlig bakgrunnen av oppgangen i oljeprisen. Og vi har hatt et positivt grunnsyn til energi i lang tid. Vi har vært lavt vektet. Vi har stått og ventet egentlig litt på når kommer riktig tidspunktet for å gå inn. For vi har jo helt klart sett at det har vært en underinvestering i energibransjen i flere år. Og nå har oljeprisen begynt å gå. Dagertallene i USA er definitivt lave. Og da har vi mye av den kombinasjonen som gjør at vi føler at kanskje dette er tiden å begynne å vekte oss opp. Og det er det vi har gjort. Siste spørsmål her da, Christian. Du nevnte også vekter opp litt i konsum. Kan du si noe om hva slags konsum? Altså, det er jo en sektor som mange har vært bekymret for. Ja, det er faktisk et par selskaper som skiller seg ut, som egentlig det som gjør det. Det er Betsson først og fremst, som er et spillselskap. Og så er det Evolution Gaming, som er online casino, altså under ren underholdning. Og vi er definitivt konservative når det gjelder synet på folks forbruk sånn i de nærmeste årene som kommer. Men når det gjelder de to selskapene, så er det til at forretningsmodellen funker, og de er lavt priset i forhold til hva de tjener. Evolution har en PE som definitivt ikke er veldig lav, men i forhold til den veksten de har, så kan de forsvare prisingen også. Så det er rent selskapsspesifikke faktorer, til tross for at vi egentlig er ganske skeptisk til folks evne til å bruke penger i de nærmeste 6-12 månedene. Bra, takk for at du kom i studio, Christian. Det var det vi hadde for i dag. Vi sender i morgen ut våre faktaark. Der legger vi også med opptaket til dagens webcast. Vi legger også med dagens presentasjon, og du kan lese litt mer om hvordan det har gått med fondene våre. Så med det så sier vi takk for at dere så på. Ha en fortsatt fin dag. Jeg håper også været snart blir bedre her hjemme. Så ses vi igjen om en måned. Ha det bra!